akkurat Markus Neby, synes jeg, det, han jo liksom Peter Målen programleder, og så han også musiker, spiller i Lemett blant annet, og har spilt på Coachella og sånn. Og så har han nå også altså, blitt sammen med Andrine Hegerberg. Ja. Og det synes jeg ble for mye. For alt det frem til da, er egentlig for mye det også. Men det skal jeg godta. Ja, ja. Jeg skal på en måte godta. Det går for fort, mener du? Nei, han har fått for mange han har fått for mye av livet. Ja, sånn, ja. Altså, jeg kan godta at han er en morsom fyr. Mm. Og jeg kan godta at han er flink til å spille gitar. Ja. Så vidt, liksom. Fordi det er egentlig en gave for mye det også. Mm. De fleste holder det med en. Enten så er du Jimi Hendrix, eller så er du Ricky Gervais. Du er ikke begge to, liksom. Ja. Sånn som han, på en måte, er i miniformat, da. Og så skal han i tillegg, på tross av at han har et ganske sånn middels utseende, så skal han også gå hen og bli sammen med en fotballproff, som er dritpen. Det er to ting for mye, det. Ja, det var en interessant analyse der. La oss si, hvis Markus Neby sitt liv er en film, da, så må det, nå er han på toppen på den her kurven, ikke sant? Akt 2, nå er han på den toppen av den akt 2-greia, rett før liksom alt på byggeshoppet er dritbra. Ja. Nå kommer det en kjempekrise. Så hva er krisen? Ja, forhåpentligvis. Ja, for hvis vi er inne i hvis han har et normalt dramaturgisk liv, skal han få noe ordentlig motgang, og så sender han i kjelleren, og så må han bygges opp igjen og bli enda større enn det han er nå. Ja, men da må han jo, altså sånn, det kan nesten ikke skje med han, fordi om folk kapper av han... Ja, han må miste en arm, eller bli blind, eller bli vansiret, hva på å si. Sånn, jo, men hvis han mister en arm, så kan han fortsatt være på radio, han kan fortsatt ligge med Andrine Hegerberg. Mm. Hvis han blir stum, så kan han fortsatt spille gitar og ligge med henne. Hvis han mister penis, så kan altså, han kan fortsatt gjøre for mange av disse tingene, uansett hva som skal gå gærent. Han er på en måte, han har fått livet til Forrest Gump, bortsett fra at han også har fått intelligens, og han ender opp med en dame som ikke har AIDS, liksom. Skjønner du? Altså, han har, det blir litt for mye, altså.